Ils sautent dans mon rosknäck! Velkommen tilbake til Bæsj på jord. Hei hei. Vaselin på jord. Sa han da nå for å svømme om meg? Vi skal se etter... Jævlig skummelt! Hvorfor er vi dypt under, ser du? Vi skal se etter noen pirayer. Faen, hva skummelt! Gå opp! Faen! Vi skal se etter noen megapirayer. Jeg tror ikke det er megapirayer midt her ute. Her er det vel megalodon? Ja, det er det jeg mener. Vi må finne. Oi, jeg må puste. Ja, ja, ja. Det er akkurat det jeg har tenkt på. Jeg tror at dine sauren nå må skjønne det. Nei, jeg måtte ikke det. Nei, vi kan bare løpe henover der da, og se om vi finner noen kule dinosaurer å temme. Kanskje vi kan finne noen å drepe også? Ja, det er noen mennesker. Nice. Ja, bru! Noen hiver! Satan og raskt. Det er så jævlig. Oi, det er fugler på lufta. Jeg skal faen meg skite den. Faen, jeg er bazooka, det er sant det. Nei, vi må skaffe oss fisker etter hvert, og så svømme og temme sånn der jævlig svær vannkuke. Hvis den her har vi lagt hus en gang. Ja, det er sant det. Det var det her vi hadde hus første gang. Åh, jeg har stukk! Nei! Det er jævlig pen å sitte baklengs. Så jeg har lyst til å se hva som skjer foran. Nei, men det får du ikke. Det går ikke an å zoome ut heller, jævlig irriterende. Jeg vet det. Jeg vet ikke hva som går. GeForce. Jeg vet da faen hvor vi skal. Nei, men jeg sa jeg vet hvor vi skal. Åja, du vet. Ok, ja, men da stoler vi på det. Kan jeg vimpe helvete oppe? Jo. Siden jeg har ikke drakt nok til å overleve der. Jo. Faen, vi er støkk! Jævla støkk, faen! Raptor! Oi, vent, nivåer! Det er innkompass fint, Snev! Ja, det er Snev! Jeg skal ri på Snevet. Det er faen meg sne. Hva faen gjør den her? Åh, den her kommer til hjemme! Se! Den er støkk! Hva er det for noe? Lucif! Det er jo vår! Det er jo over! Den er over! Hvorfor har den også støkk, altså? Jeg vet, jeg sa jo det. Vi fikk jo bare én raptor tilbake, syska. Ja! Lucif! Ok, jeg skal execute den. Nei, jeg må over meg. Faen, jeg driver å få barn til å begynne å banne. Jeg kommer til å bli hatet av alle foreldre i verden. Ja, du gjør det. Du må få litt til å subbe på oss når så fort du kommer med i de der, kommer med i den der Bear Grylls-greia. Ikke bann Jesus, liker det ikke! Kom nå, Christian! Hæ? Du skal jo sitte på. Ja, tre sek. Du er tre. Du har tre søkk! Jævlig kjent. Kom igjen, Christian, sett deg på! Vi skal hente is! Skal vi se hvor fort er den i forhold til mine? Ja, min er på jævlig fort! Der er hjorten min! Hjorten min! Alf! Alf! Du, Alf, for faen, du, den må vi jo ha med tilbake! Hjorten er jo dritfett! De er jo dritkule å ri på! Jævlig kul! Satan, Alf. Det er min ful. Det er jo dritfett. Den er så kul å ri på. Ei, Sindre. Mm. Har du sett det her? Åh, jævlig tøft! I know. Se hvor fett den løper også. Liksom, når man rir på den og lydene, liksom, det er så deilig. Jævlig kult! Ok, her, henne, husker jeg her, dette er jo en Alfa T-Rex. Gjorde du? Ja. Med bazookaen. Ja, faen. Hey, kom og hent meg da! Jeg er alene! Alf kan være... Jeg unclaimer Alf. Unclaimer du Alf? Ja, det går... Ok, skal jeg unclaimer den her også, kanskje da? Reinsdyr, helvete... Og en raptor... Unclaimer... I snø... Hvem faen er du da, Jonas? Der. Ser du meg? Christian er. Hvordan unclaim han? Ja, unclaim inkomp. Ok, så nå kommer det til å gå... Satan og syk, nå er de unclaimer. Nå kan hvem som helst da claime ditt. Du, det burde vi faen ikke tilbake igjen. Gjøre. Hæ? Det burde vi ikke. Hvorfor ikke?
Jeg ser deg, Sindre. Hvor? Hjelp! Drepte du den? Ja, men pass på. I satan og rask! Hjelp! I satan! Det er det sykeste jeg har sett. Jeg ser dere ikke. Jeg knakker bein. Jeg har også brukt bein. Kanskje det er det den er stopp for å gjøre? Vi er langt bak da. Jeg ser det. Hallo? Hva tar jeg? Jeg har også brukt bein. Liker ikke Raptor, de er så sure. Ja, de drepte oss nesten. Efter innkomp. Og satan her er det fullt av Sabertooth. Vi må finne... Og der er det T-Rex! Vi må finne en plass å parkere denne jævla... greia uten at den blir drept. Bare ikke jeg dør av kulde, så er det en geit. Åh! Det er en ulv! Skal vi ta T-Rex? Ah! Jævla skummel lyd! Det er to T-Rex'er! Er det? Ei, Sindre, løp litt tilbake sånn at vi kan gå av den her og tame de. En plassen er trygg, her ute er det ulv. På andre siden, eller noe? Ja, gjør det. Bare gå over på andre siden. Eller på et isflak. Ja, da kommer det mega piranhas. Så her eller noe, ja? Ja. Ok, nå skal jeg faen meg... Oi, se, ulvene kommer. No problemo. Halla, wolf dick. Satan, det er to T-Rex'er der, er det? Skal vi klare å... tame de to, eller? Ulven har frøse! Jeg drepte han. Ja. Det der der! De inns problem. T-Rexene? Ok, vi må få de på land i hvert fall. Ja, det må vi. I satan, begge... Oi, dæven, det er en hund! Drep den! Jeg prøver! Hvor faen er du, ulv? Jeg må lade. Sånn, dritt ulv. Kristian, se på T-Rexene. Se på de da! Ei du, du vet at jeg begynner å fryse ihjel? Ei bitch-ass motherfuckers! Jeg fryser ihjel, dere. Fryser du ihjel? Ja. Ja, jeg fryser også noe jævlig nå. Begge to er støkk i vannet. Ta og hold det litt der, sånn. Hallo! Må bare litt vekk. Oi! Wow! Jævla farlige! Og jævlig dumme. Med T-Rex. Ok, de er dødsdømt, rett og slett. De er veldig dumme, og skjønner ikke noe. Han kommer nå! Han kommer! Og satan... Åh! Ned på land! Ned på land! Gud, hjelp oss! Mannen min er jævlig sulten, var ikke på mat. Hvor du ikke? Herregud, se på hodet dens! Jeg er ingen gud her. Ok, Kristian, løp oss til en helt annen plass da, som det er kulere dinosaurer. Jeg har kalt en dinosaur. Jeg tror jeg vet cirka hvor vi skal. Ok. Jonas, bak deg! Fyrr! Ah! Hopp på, knak! Ok, sånn vet du, nå er jeg klar. Ok, Kabdul, er du på? Ja. Kom deg på, Kabdul. Ok, da skal vi til en veldig fin plass. Inventory to heavy. Ja, den er faktisk litt for tung. Har dere noe å hive av, så... Har du veldig mye tung på deg, Sindre? Det er bare 400 skudd. Sånn, ja. Dette er det forteste vi kan gå, men det er jo fort nok. Du kan ikke gå noe fortere enn det her nå. Ja, det er jo jævlig fort. Ja, ja. Skal vi inn i skogen og se, kanskje... Ja, nå gikk det enda fortere. Og Giganotosaur. Nei, jeg datt av! Jeg datt av! Stopp! Stopp en halv! Hva faen, Kabudul? Jeg skal kaste litt ting. Jeg tror det! Jeg tror det, for faen! Aha, jeg, Sindre Kristian, temmer masse jall. KK, skriver han. Se hva jeg skriver. Må Gud være med deg, morokomper. Ja, ok, faen, du er på Kabdul. Jævla Kabdul. Ta oss med på en reise.
Det er jævlig risky. Hva er det han skriver? Adelv, jævla krokos. Jævla krokospreng. Faen, du er... Oi, helvete, du er jævlig dårlig innflytelse, Jonas. Jeg vet det, er det. Uansett hvor jeg løper her, så midt i junglen, så blir jeg støkk. Faen. Jævla... Rumpesaten. Ok, nå skal vi se her. Oi! Å faen, det var en jævla bronto. Jeg trodde faen det var en giganotto-kukosaur i helvete. Og du sier jeg er dårlig innflytelse? Liker dere flyktninger? Å faen. Jævla kamp. Kristo! Jeg trodde vi skulle dø der. Jeg skal bare hoppe over elva. Skal vi opp på fjellet? Klarer vi å bestige den med denne? Ja, faen klarer vi det? Satan, det er 10 ganger taming speed her, så det går jævlig bra. Jævla kobb og sør. Jævla kobb. Hva er kobb? Kobb, det er forkortelse for kabdul. Oi, dere! Uansett hvor jeg løper, så begynner han å hoppe litt av og til. Nå er den død nesten, da. Nei. Holdt liv igjen. Vi klarer oss. Jeg så en trike eller noe løp på et eller annet her enda. Hvorfor sier du... Hva faen? Nei, det var du, ja. Hvorfor? Trykker ti. Rasist. Er det rasistisk for det jeg svar? Satan. Er det en T-Rex som er der fremme? Nei, det er... Faen. Nei, det var en trike. Jeg trodde det var en... Fjellet er farlig for denne jævla fitta her. Ja. Nei, jo faen... Dobbelsaft 2, faen var det sykeste navnet. Hæ, dobbelsaft? Ja, nå er vi her sånn. Her sånn er det alltid mye Spiner, eller T-Rex, eller hva faen du skal tenke av. Her, oi, her er jo de der, de er jo ganske fete, egentlig. Satan, de er jævlig kule. Ja. Jeg er søt, hva faen for en... Skriver han deg tapende? Tapende, visst det. Vet du faen, de tror ikke på Jesus, hva er de da? Satan på noen jævla rasister. Hva er det du skriver? Hva er det de har sagt? Jævla rasister. Hvem er det du skrev hadde sinneproblemer? Hva sier at de gjør det? Det er rasistisk det da. Det var fordi vi er... Jeg må si, ok, du er svart og er brun. Spør om du har sett på Real Vikings, Sindre. Sett Real Vikings på YouTube. De er mye bedre. Åh, noen som vil finne på noe in-game? Vi kan finne på noe med det. For eksempel ta det opp med de der greiene. Satan, dere føler at jeg er mer populær enn dere nå, så dere bruker meg for å få views. Ja. Christian, du vil ikke innrømme det da. Hva da? At jeg er mer populær. At du er mer populær, for vi har 720 toner, og du har 120 et eller annet. Vi har i hvert fall eldre personer som ser på. Og så at vi har 50 000 views. Satan, du er så sjalu. Hæhæ? Og vi har 50 000 views. Ja. Einar starter dere kanalen. Et år siden snart. Og satan. Men vi har jo ikke vært sånn jævlig aktive egentlig heller. Nei, det var bare en liten stund, så helt til starten var vi aktive, og så var vi litt sånn fucka igjen, og så ble vi litt aktive igjen, og så ble vi kuk og helvete. Jeg trenger mat, jeg dør snart! Gjør du? Ja! Faen. Hva faen, Cindy? Kristian, du må gi meg noe mat fort som faen. Jeg har for faen ikke mat på meg selv. Vi har straks med innheimingen vår, så kan vi hente han flyvehelvet og hente de andre og kaste de ned i bakken. Hey, skal vi prøve å temme den kretsen da? Da må du crossbow og sånn da. Nei, kan jeg ikke bruke bua? Plukk meg opp. Ja, faen. Bare trykk på den knappen. Ikke slipp meg ned. Bare trykk på knappen. Jo, det, men da er du nødt til å stå på plattformen. Ok, stå litt stille. Nei, faen. Bare fly nærmere den. Siden i sekunder du beveger og går, så blir, faller du av, mer sannsynlig. Ok. Ja, sånn. Nå traff han.
Den er ikke så... Åh, Isatan! Isatan er kvakk! Du treffer vår. Gjør jeg? Ja. Nå? Nei, ikke. Hva faen, jeg bruker feil type piler, jeg. Den dør nesten. Kanskje den sovner lettere, da. Jeg ser, nå var det jævlig fett med to kretser. Visste den ikke efter mye livet nede i bakken, da? Nei, jeg tror ikke det. Satan, du skal temmes, din jævla Quetzalosaurus. Du treffer vår! Gjør jeg det, da? Ja, hele tiden. Så nå er det om vi går ned. Ja, si fra før. Du må nærmere. Nei, oi, oi, oi! Satan! Treffer du den? Jævlig! Ja, men vi må enda den. Åh! Satan og skummelt. Nå faen, hvis den lander nå, så lander den jo der som hvor avbort av helvete er, og Satan, de treffer fortsatt oss. Nå? Oi, dæven, hva skjedde? Det? Gikk den ned? Nei. Nei. Det ble teiger i hvert fall. Der skjedde noe, og der begynte han å sprinte. Jævlig. Jævlig skummelt! Ja, faen, ikke mye piler igjen, så gå inn på den. Enda nærmere. Der, ja. Stopp. Å, fy faen, hvor jævlig vanskelig det er å temme de afanske kukene. Å, så treffer det vår. Nærmere. Oi, satan. Nei. Jeg har jævlig lite piler igjen. Jeg vet ikke om det var du treffer, siden det kommer blod fra vingen vår. Nærmere. Ja, ah, nei. Kan du liksom se på den at du treffer den? Ja. Fy satan, nå burde du... Det står sånn at vår er liksom poisonet. Ja! Nei! Hva faen? Går en del til, tror jeg. Hva sagt? Ja, men ja. Oi, det er det. Hva skjer? Du står stille. Ja, jeg kan ikke treffe den mens den er der. Nei, jeg vet ikke, jeg prøver å få den her. Sånn. Jeg har 5 piler igjen. Make it worth. La meg komme nærmere før du skyter. Ok. Nei! Nei, bomma igjen. Det var siste pil. Helvete, da får vi bare håpe den sovner, da. Eller har du piler, så kan du gå av. Kan jeg det? Ja, bare stå stille. Veldig fort må du gjøre det, sånn at vi bytter veldig fort. Ja. Ja. Ok, satan. Pass på at det er Trank. Ja, jeg må bytte over først. Tror du den prøver å rømme nå? For faen, den burde jo ikke ha mye liv igjen. Satan. Jeg tar for midt i nesa nå. Faen. Den ser jo ut til å dø snart, da. Jeg vet det, men vi prøver. Det kan gå jævlig bra, det kan gå jævlig dårlig. Jævla fitte. Kom tilbake når vi har fått ned. Der! Den sover! Den er nede! Å, satan, så skummelt! Pass på at du finner den, da. Ja, den er her. Ok, jeg skrudde opp gamma noe jævlig. Det er sånn at jeg tar den på 4, så ser du perfekt. I satan. Vi fikk
den ned. Jeg tror jeg har narcotics på meg i hvert fall. Det er kjøtt etter det, er det ikke? Jo. Jo. Det skal i hvert fall være det. Være av det. Ja, det skal nå være av det. Vi tar og temmer den i episoden. Jeg tar og avslutter episoden, jeg vet ikke hvor lang den er, fordi vi har gått rundt og gjort jævlig mye fanskap som ikke gir mening. Det er jævlig mange raptorer. Det er faen så mange raptorer her, Kristian. I hvert fall en. Jeg bare ender den. Sånn jeg ender den der jævla raptoren. Ok, men da avslutter jeg neste episode, så skal vi temme noe i havet, tror jeg. Vi prøver, ok? Ok? Ok, men da snakkes vi, folkens. Hei, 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 folkens. Ja, ha det bra!